at det her vi kvarjenfalli og kvønnfalli. A banna, altså a banna til sånn det nokta. Ikke blanda banna via bannast, det er ikke det samme. A banna hetta og a banna hesun. Banna du hesun, så det personer. Men banna du hetta, så det a ting til å si, som kan gjerast. Til dømes det sosiale milar bannair i en skola, så stender sosiale milar bannair. Eller sosiale milar banna, annakvart banna eller bannair, ja? Det vil si til forboi å bruka sosiale milar. Men kvar du da i kvarjenfall, så det steg sosialen milun banna. Så du banna tøymun som standa attanfyr sosiala milar. Så du banna tøymun. Men når du banna tøyr, så det som vil gjørst vitt dem. Så det i høysta sama. Det månen kan løsast ved å si maling banna. Ok, så det banna at mala her. Men hvis det står malarun banna, ja, så det malarar banna i å gjøre det som tar noe annet for gjøre. Kvar du det i kvarjenfall, så det personeren. Så blir det som øyder av enskon sentient. Det vil si vidbåre, eller livande, altså. Og ja, men så kan du si, ja, men AI ikke nesten vidbåre? Nei, det ikke vidbåre. Det en maskin, det telta, det et program som køyrer, noe annet til at andre kunne være attanfyrt og alt det, men vi ikke her, tar vi to som mål, det rett, jeg har til kvarjenfallet eller kvønnfallet. Man hører det daglig nå i fjellmilen at det tås om at sosialen milen banna. Det tar banna sosialen milen i skolen. Pissu papur, det halvvitar. Tar banna sosialar milar og i skolen. Og skammer det kan av til alle tid som sitter og leser og ikke doa at det ikke vita at det hver hunden har det ikke i skola. Hver det oppvaksner? Altså, om man tåsar vi folk som 30 år og yngre, ta vet ikke hva hegna bro hva hegna bro og tar ikke har fekkar affær, eller nekka som tar ikke lise nekka saftot av føreskon. Og det totalt avvidande, dusja bent eller nekka som helst, vita, pørsta, altså, det faktisk innflott, hver hunden oppvaksen. Og så skulle skolar kosta 100 millioner. 100 millioner kostar skolen her i Runavík. Og så det bare heltena, altså bortar enn hva vinna kan det være. Vi møtte opp i føreskånd, tok bøkene fram, hver leser først, hver leser nast, og kom så en spårninger opp, så hittet jeg opp her, nå får læreren opp på talvene, og forklare det her, hvordan det reglene er. Sålasner, det her. Hvis det kan stakke seg opp, og ut som vi lauser. Vi lauser, altså, og vi akkurat leser bøk, og skriva, og vi hånd, støylar og sånne, og skulle lette det inn, og finne det så ratta og alt det her. Da var vi hånd. Hundan til visen telt noen. Det vil si du sosialen milun banna, så det tøymun du har banna. Hver en tøymun, altså tøymun, ikke bare tøymun som brukar der, da det egentlig tøymun som styrer tøymun, og øya der, og reka der. Det tøymun du tar hever banna. Skill du. Men har du banna tøyr, sosiale miler bannair, så det tøyr bannair til egentlig brøyare.
Det omfattar allt som øyde sosiale milar banna her og hesten økken her. Så det sosiale milar banna gir. Man sier du sosiale milun banna, eller tar banna sosiale milun, så har det nokta sosiale milun, så det vil si folkene som rekar der og øya der er gjerra til som tar gjerra. Det og verur omgant det samme, så alle akademikarer så frauskapar seg til stemma i fyrir tog at det var så var det alt fotlig lorste. Altså, det var god, hånden av hjertet, og jeg ikke vil klakke til at hente. Det er faktisk så bort at det heldig til at hvis nå alt flyter seg og flertall i heldig og alt selv om det for kjærst, så det nok knapt jeg rett, og det ikke. Ja, akkurat runde sier jeg sin til pastor. Men skal først bjergast, nå da flyta 100 av oss av utlendingen inn til Sverige, Filippiner og Ukrainer, sikkert som ble gifter her, omgang flytta borster, og kanskje 20% av folk som tåsar slett for, tåsar engst, og folk som ikke interessert, og tåsar slett bent. Jeg så klakksykinger til dømes, unga klakksykinger, hvordan gammel er det nå? Han var 13 nå, i hos jeg tåsar som 8 år gammelt. Altså, ingen bending, ingen nekka, fullstendig lærter, altså. Det ikke til at førest så ringt at tåsa, det det slett ikke. Det syndemar nuansere enn anormal, men det ikke vergen togst og uslensk sorts. Førest som det til være så som størst i 1000 år. Hette førest, vi skulle elska det, vi skulle varvøyta det. Eller kunne det bare pilla av ut igjen til hundar, altså. Alle var tås. Og det leidde han ikke ut da. Det leidde ikke pekte ut. Først, ja, det bare samskiftismygel, og det akkurat folkesval. Det akkurat stoltløyde, det akkurat arvor. Vårt av tog at av öllum de norrøn og malen det bare førest, eller uslengst og førest som kunne ha nekra vevn, eller som kunne lesa 1000 år gammalt mal. Tås at du en danskar, eller svenskar, eller norrman, så hittar du på 1000 år gammalt norrønt, tar skilja ikke et år, kanskje 2 ut av 100. Du tar maler så lengt glin, det er bare forskning for vinden. Men vi kunne. Du vet av varvått et mal intakt, og etter akkurat folkesval, og malet stod for vandafallet for 130 år, men nå det bjerga, og nå stendet det atter og rytlar. Og man tåsar vi ungar folkeskolelærere som skulle øydesføre lære først, og 2 ut av 20 doa først. Resten bare, nei, jeg skulle akkurat gjøre, jeg får bare lære her, alt slappe inn, og jeg fikk pregg som førstlærere, og han dår ikke stava. Han førstlærere skal lære en flokk av ungen, og så tåsar man vi bøten til enda verre, altså. Her skal nekka strammast opp, og det skal komme eldre til sal til det, du skal vilja det. Du skal vilja det, du måste vilja det. Jeg skal doa det her. Interessant det at omkring det ser man omkring Hannaskink, og jeg kom knappt ut av Viko, høgne høytaler øyn, som høyast han Hanna med vir, oppvaksen i havn, så har han lagt seg etter å lære, han dora tåsa, vel, og ikke bare imponera vi omkring flotten her, som han siterer omkring ritøven, det skal han nok gjøre, han skal nok doa smikra. Det dår han vel, men han lær seg tåsa ved å lese gava bøker og huksa, og lære seg først. Det først ikke lagste fellagsnevnare. Da det ble enda røst, ble det løyd etter hver det var best varvått og best tåsa til å være skalafjørnen, og av vaøytene, og av sandøytene. Her var det best tåsa. Og her leier man seg etter at lære og hytja etter hvordan det var, hvordan det åtte å være, og så var hetta det haksta, det røynaste var gjort til standarden, og så må hinne helt bare lære seg. Enda havnafolk kunne lære seg å tåsa først. Hoksa det til. Det kunne de. Kom, lær det først. Det måner av banna sosiale milun og banna sosiale milar. Jeg har det at tøynda folk som leser opp det gløyer alt i kvarjunfall til dem. Det dår seg skilja månen mellom kvarjunfall og kvønnfall. Banna du sosiale milun, så banna du tøymon og jeg gjerra nekka.
så bannar du det som tøyr vilja gjera. Du bannar tøymon. Men bannar du tøyr, så utlukkar du tøyr, det vil säga tøyr sjálvar og alt som fåst vittor og alt det som det gjer. Jeg endur det ikke. Jeg bannar tøymon, så bannar du tøymon og jeg gjera nekka. Så har vi sosiale milane sjálfur og i seg sjálfun vit og vilja, det har du ikke. Du kan ikke banna tøymon. Ja, banna du tøymon, så banna du folkene som arbeider vidt tøymon. Men banna du tøyr, så det, som jeg sier, så det forbøy at bruka tøyr her, til døms i skolen. Vi tar banna sosiale milar her av skolen. Ok, så det forbøy at bruka sosiale milar. Men har du banna sosiale milon, så det ikke det samme. Så slipper det ikke virke her. Så slipper det ikke gjøre det som du vilja. Det ikke det samme. Hverjum fall og kvønnfall hver sutt, og ta modet for hånden få i høtte, til som skulle øydes for at du var førest, og skulle tåsa, og som vi skulle lusta etter å høre på, det lengan. Det vet ikke.